Det viktigste, synes jeg, når man lager film, jo å være godt forberedt. Og det viktigste forarbeidet du gjør jo manus. Og gjerne et manus, spesielt en kortfilm, har en veldig viktig funksjon, og det å etablere en igangsettende hendelse. En igangsettende hendelse for eksempel mann får kreft, og så skal han leve livet ut resten av filmen, for eksempel. Eller lærer ser hot, lærerinne har nettopp begynt på skolen, gå inn på lærerrommet og si «Nå skal jeg begynne her». Og så blir en så klart øyeblikkelig forelsket, for eksempel. Det kan være en igangsettende hendelse, og så handler det om en kjærlighetshistorie om hvordan han læreren skal få tak i lærerinne. Det andre som veldig viktig å være veldig godt forberedt, ikke bare på manuset, men også visuelt, for eksempel. At du lager deg et slags svært dokument med bilder, det kan være oljemaleri. Jeg veldig glad i Gustav Wenzel, for eksempel, eller Hans Gude. Fordi jeg litt nasjonalromantisk i ett prosjekt, da synes jeg ville gjerne liksom få inn veldig mye av dem type referanser som jeg synes passer til det prosjektet. Men så finnes det et annet prosjekt der jeg jobber litt mer med en sånn amerikansk slette og åpent og litt sånn øde, og da henter jeg referanser som ligner mer på det. Og det kan være alt fra bilder, musikk, andre filmer, tegninger du lager selv, bilder du tar selv, utklipp fra Se og Hør, farger, en farge på en kjole du liker, som egentlig bare fargen til hvordan huset skal se ut, men du liker akkurat den fargen. Det tror jeg veldig viktig, for da det veldig mye lettere for andre å forstå hvilken type film du skal lage.